Nå skal du få høre historien om Robin Hood, og du kan selv følge med i boken din. Når du hører denne lyden, så blar du om til neste side. Og så begynner vi. Hei, jeg heter Alan Dale, og jeg er trubadur. En trubadur er en som synger og forteller, og nå skal jeg fortelle historien om Robin Hood fra Sjøvudskogen. Alt sammen hendte i England for mange år siden. Det var på den tiden da kongen, Rikard Løvehjerte, var utenlands på herrferd. Da var det broren, prins John, som styrte i England, og han var både slem og grådig. Han fikk, slike som sheriffen i byen Nottingham, til å kreve inn så harde skatter av folk at mange måtte gå fra gard og grunn og bli fredløse. To av disse fredløse, den listige Robin Hood og kjempen Lille John, bestemte seg for å røve tilbake litt av alt skattegullet og gi det til de fattige i stedet. Fra skjulestedet sitt, dypt inne i Sherwoodskogen, slo de til sammen med vennene sine, når prins Johns menn minst av alt ventet. Og den dagen du nå skal få høre om, hadde de håp om en virkelig stor fangst. Prinsen selv var nemlig på vei til Nottingham, og den karen reiste sjelden tomhendt. Se på den stasvogna, Lille John. Synes du ikke vi to burde ta oss en liten prat med prinsen? Inni det kongelige kjøretøyet skravlet prins John uten stans om det han likte best av alt her i verden. Er ikke gull vakkert, Sørhis? Sant nok, deres høyhet. Det er det vakreste som finnes. Sørhis var enig. Det var han forresten bestandig. Det var jo derfor han var blitt rådgiver. Og tenk på det, Sørhis. At i Nottingham kommer jeg til å få enda mer. Litt lengre fremme oppdaget prinsen to koner i veikanten. Den ene var svær og kraftig, mens den andre var som koner flest. Hun neglet pent for prinsen. Vil de at vi skal spå dem om deres fremtid? Stemmen lignet veldig på Robin Hood, og det var det faktisk han og Lille John som hadde kledd seg ut. Prins John fikk følge sitt til å stanse og rakte fram hånden sin så spåkonen kunne kysse den. Det han ikke la merke til, var at de kostbare ringene hans forsvant i samme slengen. Han så heller ikke at Lille John lurte seg til å tømme pengekisten. Det var ikke før de to fredløse var over alle hauger at sannheten kom for en dag. Sheriffen av Nottingham var ute på en siste runde med skatteoppkreving før prins Johns besøk. De fleste i denne delen av landet hadde jo blitt ganske fattige etter hvert, så han rasket med seg alt han så. Nå, din guttevalp, hadde du tenkt å gjemme den der? Og dermed måtte vesle Skippy gi fra seg den blanke toskillingen som moren hans hadde gitt ham i bursdagsgave. Nå kom heldigvis Robin Hood innom litt senere på dagen. Han syntes det var alt for galt at vesle Skippy skulle bli helt uten gaver på fødselsdagen sin. Her, Skippy, ta buen og pilene mine, du. Hatten min kan du også få. Litt stor er den jo, men så har du noe å vokse i. Etter at Robin var gått, måtte Skippy ut og prøve den nye buen sin. Men den første pilen fløy rett over muren til slottet der prins John pleide å bo. Skippy snek seg inn for å finne pilen, men Lady Marian, som spilte fjærball med hoffdamen sin, fikk øye på ham. Hvor kommer du fra der, lille venn? Skippy ble så forfjamset at han fortalte om buen han hadde fått av Robin Hood, og ba henne om å ikke fortelle det til prins John. Og det lovet Lady Marian, for selv om hun var i slekt med prinsen, så hadde hun vokst opp sammen med Robin. En dag kom en av vennene til Robin, broder Tuck, ut i Sherwoodskogen med store nyheter. Prins John skal arrangere en bueskytterturnering i morgen. Og det syntes jeg den beste bueskytteren i England burde få vite. Ja, jo. Jeg skulle gjerne vært med.
men jeg risikerer vel å bli tatt til fange. Er det noen premier forresten? Tja, etter det jeg har hørt, så skal i alle fall Lady Marian skjenke vinneren et kyss. Hva? Hvorfor sa du ikke det med en gang? Klart jeg blir med! Det var så mange fremmede mesterskyttere som dukket opp i Nottingham dagen etter, at ingen la spesielt merke til en langbent stork som kom i følge med den digre hertugen av ketchup. Ikke engang prins John og Sir His, som satt og nistirret på hver enkelt deltaker, greide å gjenkjenne Robin Hood og Lille John i de forkledningene. Da man begynte å nærme seg finalen, var det bare to konkurrenter igjen i turneringen. Den ene var storken, som ubesværet satte pil etter pil i blinken. Den andre var sheriffen av Nottingham, som pleide å skryte av at han var den beste bueskytteren i landet. Denne gangen måtte han likevel bite i gresset, enda han prøvde å jukse. Men nå hadde Sir His gjennomskuet forkledningen. Og da Robin steg fram for å motta førsteprisen, ga prins John vaktene sine ordre om å gripe ham. Du skal nok få din belønning, ja. Et hode kortere skal du bli. Dette så jo stygt ut for Robin Hood. Men plutselig kjente prins John et knivspiss i ryggen og hørte en grov stemme gjøre sitt. Jeg tror det er best du ber vaktene slippe min gode venn fri. Ja, la ham gå. Slipp fangen, vakter! Nå ble det et voldsomt liv. Det klirret i sverd og pilene fløy. Vaktene prøvde å få Lady Marian unna, men Robin Hood kom dem i forkjøpet. Nå var det ingen makt i verden som kunne stoppe dem før de igjen var hjemme i Sherwood skogen. Og der ble det fest som forslo. Robin og Marian hadde riktig nok ikke øye for stort annet enn hverandre, men resten av flokken holdt det gående til langt på natt. Og nidvisen som Lille John laget om prins John, den var så morsom at alle i Nottingham hadde lært seg den før det var gått en uke. Tesse uten stans glir krona til kongerikard ned på nesetippen hans. Men finnes det en fiffig fyr i Robins glade klan, så skal vi stæle penga våre rett tilbake fram. Men så snorker som en bavian, drar Robin under buksa an. Og prinsen sover Englands falske konge. Krykkende, krypende, sleske, treske, pludrende, sludrende, sladrende, sladrende, pludrende, plappe, fleike, sleipe, prins som er Englands falske konge. Yeah! Gjett om prins John ble rasende da den kom han for øre. Jeg skal lære dem, jeg. Sett skattene opp til det dobbelte. Nei, tre ganger så mye. Det var det jo naturligvis ingen som kunne betale, og mange uskyldige mennesker ble satt i fengsel. Sheriffen kom til og med til kirken for å kreve skatt, og arresterte like så godt broder Tuck, fordi han protesterte. Da prins John hørte at Robins gode venn var satt i fengsel, fikk han en idé. Vi lar det bli kjent at broder Tuck skal henges i morgen. Når skurken selv, Robin Hood, så kommer for å redde ham, så har vi ham. Men Robin var slu som en rev, og han og Lille John tok seg inn i slottet samme kveld. Det var sheriffen selv som holdt vakt den natten, men han hadde tatt seg en liten lur, og det var ingen sak for Robin å liste til seg nøklene. Ta disse, Lille John, og lås opp alle dører og fotjern. Lille John satte først fri broder Tuck, og så kom turen til alle de andre. Gleden var naturligvis stor blant de stakkars fangene, og broder Tuck måtte stadig hysje på dem. Imens
snek Robin Hood seg forsiktig opp til prins Johns soverom. Robin visste nemlig at prinsen pleide å ha gullet sitt med seg hvor han sto og gikk, også der han sov. Nå snorket han til og med, og Sir Hiss sov også som en sten. Robin Hood kunne derfor i ro og mak sende sekk etter sekk med en løpestreng over til de andre ved fangehullet. Der sto Lille John og hektet dem av og ga en sekk til hver av fangene på vei ut. Men da den siste gullsekken var på vei ut av vinduet, så våknet prins John. Gullet mitt! De stjeler gullet mitt! Jul og dagter! Borgården ble nå et eneste virvar av svirrende piler og forvirrede vakter, og det var med nød og neppe Robin kom seg i sikkerhet på den andre siden. Men veien ut var stengt, og han måtte flykte opp i et av tårnene for å komme unna vaktene. Han er oppe i tårnet. Røyk ham ut! Men Robin kom seg unna denne gangen også, ved å stupe rett ned i vollgraven. Skynd dere! Skyt! Han er i vollgraven! Alle vaktene skjøt fullt av piler ned i vannet. Ingen Robin dukket opp igjen, og prins John var overlykkelig. Han er ferdig! Borte! Druknet! Det ingen på slottet visste, var at Robin hadde kommet seg unna under vann ved å puste gjennom et siv som det vokste mange av i vollgraven. Bare kort tid etter denne hendelsen kom den vise kong Richard Løvehjerte tilbake til England. Det betydde slutten for de gode dagene til prins John og Sir Hiss, som begge to fikk straff som fortjent. Det ble igjen trygt og godt å leve i landet, og de fredløse kunne komme fram fra skogene. Robin Hood og Lady Marian feiret bryllup og slo seg ned på slottet som Robin hadde eid før han måtte skjule seg i Sherwood-skogen. Hvis du vil høre denne historien om igjen, så kan du stoppe båndspilleren, snu kassetten, og så får du hele fortellingen en gang til.